kommer fra ca. 10 000 ganske konkrete utslippspunkter, kolkraftverk etc. Så 10 000 punkter som man borde kunne ta hand om. Några av de er blant annet for produksjon av el. Det står for 60% av de her utsläppen som vi gjør. Borde ikke være alt for svårt å ta hand om. 20% kommer ifrån avskogning på et ungefær. Jeg nevnte tidligere, sommeren 2003, da var temperaturen ca. 2 grader over det normale i Europa, og 35 000 mennesker dog. Om det skulle bli 2 grader varmere, så kommer mange glasier til å smelte, og glasieret er ferskvattentilgang til milliontals mennesker rundt omkring i verden, blant annet glasieren i Himalaya Andes. 2 grader varmere kommer til å medføre tørke, svært oversvømninger, redusert mattilgang. Havsytan kommer til å stige om det blir 2 grader varmere. Det gjør at en del ønasjoner kommer til å troligvis forsvinne i havet. Og New York står i fare for å behøve å flyktes. Klimatflyktning kan bli en av våre største problemer i fremtiden. Du frågade om nivån. Dagens nivå av koldioxid i atmosfæren er 385. Forskerne har kommet fram til at ungefær hva verden kan tåle er 350, vi er redan over den nivåen. Fortsetter vi med utslipp ungefær som vi har i dag, og i den takten, den økningen vi har, så når vi et nivå på 450, altså over 100 ppm mer enn det som er grensen for hva vi kan tåle redan om 30 år. Så kan man jo selv tenke seg hvilke konsekvenser det har. Vi måste reducera utsläppen av växthusgaser. Enligt FN:s klimatpanel så är det här ungefär den nivån och den takten det måste ske. 50-85% innan 2050, det har vi cirka 40 år på oss. För att begränsa höjningen av den globala temperaturen med 2 grader. Det tror jag vi kan klara. Kanske kommer vi lite över 2 grader, men det tror vi kan klara. Det kan klara bland annat. Vi har slutt å sløse med energi. Vi sløser enormt med energi. Det gjør vi, mange av oss gjør det.